Les quittés. Ça, ça me va. Hallo, jeg heter Hadi, og fra. Jeg vokste opp I Libanon, men nå bor jeg I Trondheim. Hva skal du gjøre I dag? Spille perkusjoninstrument og en orientalsk instrument som heter darbuka. Ja! Jeg ser jo darbuka der borte. Vi fra... Hva pekt på en tabuka? For så, hva det for noe? Darbuka bak der. Darbuka? Ja. Det høres utrolig spennende ut. Så... Ja. Når du klar, så vær så god. Takk. Tusen takk. Og jeg ikke spesielt glad I trommesolo, men du gjør noe helt annet enn jeg har hørt før. Men du jo et stort talent, og så det noe med at du underholder meg hele der, for ofte så jo trommiser liksom litt bag. Men du stråler og med I hele kroppen, det nesten så du danser inn I de trommene. Jeg var litt ettermiddagssiken, men guri nå jeg kvikk altså. Dette var skikkelig bra. Tusen takk. Du bare får dette rommet til å leve. Det var så sinnssykt bra. Jeg nøyd deg og dine trommer hvert sekund. Tusen takk. Hadde du fått min balladi? Ja. Shukran bizzaf, farahtini bizzaf. Shukran, ya hala wa sahla. La, shukran bizzaf. Jeg utrolig glad. Dette var helt fantastisk. Det en rytme du har som jeg vet at du født med, som du også har utviklet videre. Og så det ikke bare det, det innlevelsen din I det. Shukran bzef. Takk. Thank you. Jeg tror det stemmer. Ja. Det gjør vi effektivt. Men yes. Ja. Vi ser bare... Ja! Tusen takk. Ja! Du begeistrer. Ja. Du liker det? Ja, jeg likte det kjempegodt. Det var dansing bak her. Hva sa du? Så, nei, jeg bare spurte først om han kunne snakke arabisk. Så sa han ja, selvfølgelig. Og så sa jeg sånn ja, det synes bare, nå jeg drithappy, så gøy. Og så var det måten han gjorde på, for det var ikke bare drøbboka. Han dro inn så mye annet. Og rytmeforskjellene. Ja, ja. Han var, og ansiktet også. Han var helt... Ja, utstrålingen.